Jeg liker å slå med ljå, og da har vi en stuttorv. Og den bruker vi slik. Og jeg slår litt med stuttorv hvert år, og da hermer jeg røsle. Fordi at som så stor unge, så gikk jeg bak en som slo med stuttorv. Og når jeg skal slå med stuttorv, så blir jeg på en måte han. Så jeg har et veldig skarpt og tydelig indre bilde av hans røsler, og jeg kan herme deg. Det var slik. Og dette der er det så mange paralleller til, enten du høgg med øks, du høvler, skulle legge borda. Det dreier seg om handlingsmønster, og for å lære det så må du også herme røsle. Jeg heter Jon Bojer Godal. Og jeg har haft den lykke her i livet at jeg fenger bruka mange år på det å fange en del av den håndverkskunnskapen som har levd i vårt folk. Det har vært faktisk at jeg fenger betaling for å drive med det, og derfor har jeg måttet lært meg å bygge hus og bygge båter. Det har vært liksom kjerneområdet for mine kunnskapsfelt. Det gjenger ikke an å lese seg til å bygge en båt. Eller gjøre noe annet. Du må gjøre det. Akkurat som at vi må drive gymnastikk. Det innser alle i dag. Det gjenger ikke an å sikre seg til god form. Du må trene for å bli god i for å utvikle fysikken. Men jeg tror altså rett og slett for å utvikle vårt potensiale som menneske, så er dette her å uttrykke oss i form av å gjøre noen ting i et materiale. Det er eksistensielle behov. Så det har med utviklingen av oss som mennesker å gjøre. De gamle båtbyggerne snakker om å skape båt. De gamle husbyggerne snakker om å skape hus. Og i dag så en tømrer på et hus, han tømrer ikke, men han monterer. Og det der med den koblingen mellom det å gi form og det å utføre arbeidet, den er borte i veldig mange håndverk. Så derfor så stender det egentlig veldig dårlig til. Og jeg liker å sammenligne med musikk og idrett. De som skal bli gode i musikk får lov til å begynne før de er 10 år. Og det bør kanskje begynne allerede i 3-årsalderen, for da er hørselen på det vareste. Og så kan de da gå på kulturskole, de kan få det på timeplanen. Og så kan de gå på musikkgymnas eller idrettsgymnas. Og så kan de ta en bachelor i idrettsfag eller i musikk eller opera. Du kan ta doktorgraden ved å framføre en opera. I det vanlige håndverksfaget, tømrerfaget, båtbyggerfaget, så får du så vidt lov til å holde igjen hammer når du er 17 år. Og så skal du klare å bli håndverksutdannet på 2 år i 2-årspraksis. Så det henger veldig dårlig sammen med andre kunnskapsgreiner. Altså, når du da lager en ting, en båt, et hus, så er det noe som vi kan kalle for prosedyrer og håndgrep, som er vilkår for å få det til. Og det finnes det da mange løgnlige eksempel på. De her geitbåtene, de har vi da funnet kunnskap om via noen ganske få personer, og en av dem, han strevde med å kjempe. Her gjorde han best for noe. Og så gjorde han sånn i rommet, og fikk det ikke til. Den båten ble ikke helt vellykka. Så kom jeg senere til en båtbygger, og han skulle legge på tilsvarende bord, og så gjorde han akkurat den røsla. Og så prøvde jeg det, og da smatt bordet på plass som ingenting, i den formen som det skulle ha. Og den formen er da knytt opp i båtens egenskap. Og hvis du ser på det her, så ser du det at det er et lite avvik her ifra i rett linje. Og så hvis du ser her, så er det vinna. Så det er høyen ut med diagonaler i en plank, pluss at disse linjene er ikke rette, enten den vegen eller den vegen. Og det sier her er små avvika fra rette linjer. De bågene, alt det der, det
Det er da en del av den indre logikken i de her båtene, som gjør at de blir stødige, raske og svært lettrodde. En oppi Åfjorden som jeg fikk lære av, Johan Hårstad, jeg spurte når han begynte. Nei, han begynte å spinne si når han var 5 år. Og så fikk han lov til å felle tofte når han var 7. Så fikk han lov til å være med og klinke når han var 12. Og så kunne han holde motside med bestefar når han var 14. Altså det vokste seg inn i faget, og det som vi ser med unger da, at de hermer røsle. Om vi skal klare å redde det, så dreier det seg om flere steg i det her. For det første så er det en del å rekonstruere, rett og slett. Vi må bruke små biter og føye det sammen igjen. Fordi at det er langt unna i en del sammenhenger. Det er det ene. Også det andre er at det må komme inn igjen som en selvsagt del av det å lære. Det må være like viktig som å lære gangetabellen. At en lærer seg til å bruke hendene. Gyldiggjør det å uttrykke seg ved hjelp av røsler og verktøy i et materiale er da en viktig del av det å være menneske. Mennesket har veldig god kontakt i utgangspunktet mellom her og hender. De fleste trådene herifra gjeng dit. Og derfor så er det da en forhåpning at det blir tatt med på alvor. Dans bør bli obligatorisk, for det utvikler rytmekjensle og røsler og så videre. Håndverk må bli obligatorisk fordi at det er allmenndanning. Altså det er ikke bare rekning og engelsk som er allmenndanning. Det er vel så mye allmenndanning å uttrykke seg med røsleverktøy i et materiale mot en nyttig ting. Så ønsket mitt er rett og slett at det blir erkjent, og at det kommer inn i barnehagen, og i skolen, og i studiet, at du kan bli doktor i et håndverk.